Okay, the rules are you gotta have at least 1% or one in blood alcohol level or whatever it's called. I think it's called that. Yeah. In blood alcohol level. Now we're gonna blow this shit. Yeah, if you wanna score, you gotta have at least 1% or one in the blood alcohol level for allowed goals. What is your name? Gucci Daddy? Okay, this is team one. And I, boys, we are team two. Get in there. Go fuck yourself. Shot. What the fuck? And he's gonna shot them. And we are team two. Nice. I'm fucked. Boys, with him. En! Ja, en blank! Faen! Hva føler du nå, målscorer? Vi får se. Og det er 2,4. Okay, because we lost the track of the score, we now have a new rule. The first team to score a goal is the new winner. Isn't that right, Strand? Yeah, you got something on the roll.
it all, but it all can only come with effort. It's not always going to go your way, but if you can hold your hand up and know I gave my all, that is your reward. It's not always the prize that's the reward. It's the character you build from the effort, from the blood, sweat, and tears. Give your all. 100%. Øyvind, har du lyst til å si noe til dine fans? Endre og Jonas. Guttene, det er synd at vi vant, at vi tapte i dag, men neste gang så tar vi seieren. Sånn som i dag så var jeg ikke helt på høyre foten, men Mickey han gjorde det bra. Nabbe gjorde det bra. Det er synd at det ble tapt i dag. Innsatsen ja. Som gjelder. Hunda, hva har du lyst til å si etter 3-2-seieren deres? Innsatsen som teller. Vi hadde mest innsats. Der hadde det, ja. Nabbe, hva har du lyst til å si? Nei, innsats. Han er 40 år. Han... Sindre. Nei. Øyvind, du var på tapelaget. Jeg tapte 3-2. Hvordan føler du etter kampen? Jeg føler meg egentlig ganske dritt. Ja. Sånn som nå da, så ser jeg på fotballen og tenker, den burde vi ha satt i mål. Mm. Men inntil videre så har vi ikke klart det, så vi må ta oss opp til neste kamp. Foreløpig så ligger vi i bedre treningsarsenal enn de andre, og monopolet må vi ta videre. Ja. Men også føler du etter de satte siste målet der? Da tenkte jeg at dette må vi trene mer på. Det er synd at de taper i dag, men sånn er det. De er et bedre lag enn oss, og vi må ta det til oss. Og på den måten må vi trene bedre til neste kamp, og så skal vi gjøre revansj og vinne. Helt enig. Helt enig. Jeg var på laget med Øyve, så jeg vet akkurat hva jeg snakker om. Strand, hva er det du skal nå? Nei, Strand! That's it, guys. That's my comeback on YouTube. Peace out.